arrangement i tilknytning til bibliotekenes spillpris. Temaet for kveldens samtale er musikk i spill, og vi kommer til å gå spesifikt inn på musikken i de nominerte spillene Draugen og Owlboy. Og med oss i dag så har vi Simon Stafnes Andersen fra D-Pad. Han er pikselkunstner. Ja, jeg tror pikselkunstner passer bra. Passer fint. Og så er det da Lene og Pia, meg, fra biblioteket. Og i en sånn samtale så tenker jeg at det er naturlig å åpne med spørsmålet: hva tenker du eller dere når dere hører ordet spillmusikk? Og vi begynner med deg, Simon. Ja, det er et veldig komplisert spørsmål, fordi spillmusikk er, det er veldig mye. Jeg kan jo si spillmusikk er noe som er, i hvert fall som jeg føler det, er noe helt unikt. Hvis du ser tilbake igjen på historien på hvor spillmusikk kom fra, og hvor liksom begynnelsen på alt det her var. Jeg tror de første spillene var, kom vel for, hva er det nå da, 90 år siden, tror jeg, da det begynte. Sted på 70-tallet. Du hadde en konsol som hette, jeg tror faktisk den heter Brandbox. Det var en konsol med to knotter som du styrte med, og du kunne spille Pong på den blant annet. Og de første lydene som kom fra det, var, du hadde en liten knott som du kunne plassere på innsida, som kunne lage, jeg tror det var fire noter. Og det her fikk de da til å lage lydeffekter med. De klarte å spille sånne små trudelutter med det, og du kunne, men du fikk jo ikke særlig mye mer ut av det enn det da. Men det betyr at spillmusikk er ikke bare en av de nyeste former for musikk, men det er også kanskje den eneste som kom ble laget kun for det digitale. Ja. Det hadde ingen start i mer generelle kunstformer, sånn som altså, selv, vi skal ta et litt obskurt eksempel da. Mm. På den tiden så hadde du musikere som hette Jean-Michel Jarre. Jeg tror han er en fransk mann, som lagde elektronisk musikk en gang på 80-tallet. Og hele tingen hans var at han lagde synthmusikk. Og han gjorde store fremtidelser med det. Han bygde sine egne maskiner for å kunne lage musikk. Og han kunne bare spilt på piano selvfølgelig, men han bare trykket på en knapp, og så fikk du en sånn liten symfoni-greie. Men selv der, hele opplevelsen der var bygd på det at du kunne bruke rommet rundt deg. Du kunne bruke det fysiske. Mens når det kom til spillmusikk, det var alltid et ønske om å kunne emulere det ekte. Men du kom aldri så langt. Jo bedre teknologien ble, jo bedre kom spillmusikken selvfølgelig, og du fikk tilgang til bedre instrumenter. Men du kom på en måte aldri unna det fundamentale, at det her er noe som er bygd for å ikke bare komplementere det du spiller, men at du prøver alltid å emulere noe annet. Og selv nå, selvfølgelig, vet vi det at det her ble til noe eget og unikt. Hvis du ser tilbake igjen på ting som de lagde på gamle PC-er når de brukte MIDI, eller Nintendo Entertainment System, eller Sega Genesis, eller alle de her gamle konsolene, får du en helt unik lyd. Og det vet vi jo nå. Men da, det var ikke det de tenkte på. Det var sånn, ok, hvordan kan jeg få til å lage en bass-gitar med denne greia? Koji Kondo, for eksempel, han som lagde musikken til det første Super Mario, han hadde to mål. Det ene var Shigeru Miyamoto, han som lagde Mario, var en fan av bluegrass, og spilte banjo. Og det var liksom målet hans, det var det at, ok, vi skal lage noe der du kan spille, det skal høres ut som en slags bluegrass-banjo-type ting. Og det andre var at de så på introen, det var introsekvensen i spillet, og følte bevegelsen på det spilleren gjorde i de første fire sekundene i spillet, og skulle emulere det i musikk. Men hvis du hopper tilbake igjen og ser på det spillet nå, det er jo ikke bluegrass overhovedet. Og det er en helt unik lyd. Så for meg, når jeg tenker spillmusikk, så er det det er en ting, at det er selvfølgelig unikt, men det er fullstendig knyttet til den opplevelsen som man skal lage, og de valgene man gjør selv. Så for meg så blir det noe helt unikt. Ja, takk for at du tok oss litt med sånn
bak i tid. Og, ja. Det er veldig, veldig fint å ja, trekke litt trådene. Vi har jo snakket litt om det når vi skulle ha dette arrangementet. Og jeg hadde jo en sånn nesten sånn dusjtanke om at sånn tanke at du har i dusjen. Ja, dusjtanke. Sånn tanke om at musikken i spillet er nesten som lukten til spillet. At ofte så merker du ikke at den er der. Men så plutselig forsvinner, så er det sånn. Oi. Ja. Og det er også en sånn skikkelig sånn, hvis du hører liksom spillende musikk fra barndommen, så er det instant nostalgi. Liksom som er lukt. Mm. Hadde det... Ja, kan spille musikk for deg? Ja, nei, det er jo litt... vi er jo kanskje litt inne på de samme tingene som... jeg tenker ofte at musikken er en måte for meg å finne ut av hvordan jeg skal oppleve det jeg gjør i spillet. Eller sånn, det opplever veldig til hva jeg... ja, både hva jeg føler og hva jeg tenker. Så det... ja, det er liksom... det må være sammen der. og jeg er jo veldig glad i musikken, så noen ganger så ender jeg opp med å bare høre på musikken. Jeg har hørt veldig mye på Allboy, bare rundt på soundtrack rundt i gatene her nå i det siste, og har egentlig den samme opplevelsen med film og filmmusikk, at jeg gjerne kan heller høre på filmmusikken enn å se filmer. Men nå har jeg faktisk spilt litt på Allboy også da. Men det at det er jo en sånn veldig viktig komponent for meg i spillet da. Så hadde vi et spørsmål fra Grim, som sitter med teknikken, om prefikset spill på spillmusikk. Det at det får et ord for seg, at det ikke bare er musikk, men spillmusikk. Mm. Tenker du det er positivt eller negativt? Det spørs egentlig hvem man spør. Jeg husker jeg hadde en samtale med eldrebroren min før jeg var med og startet D-pad. Der jeg tror vi gikk på en tur med hunden eller noe, og han nevnte noe om at ja, noen, denne musikken i spillene er jo ganske ok. Da tok jeg helt av selvfølgelig. Det var jo bare, ja, altså, det er så mye her som er verdt å henge seg fast i, og vi har funnet ut av så mye, og det er jo kulturelt relevant, og det, du kan uttype det på så mange måter. Men det han sa etterpå var noe, nå paraphraser bare, fordi jeg husker ikke helt hva det var han sa, men noe tilsvarende til, ja, men for det meste så er det jo bare sånn plinging og tuting. Det er ikke noe sånn spesiell dynamikk i komposisjonene og alt det her. Og jeg føler av og til at når du sier at noe er spillmusikk, så får du den tanken av at ja, men da er det litt sånn svada. Da er det litt sånn leketøysbutikk og ikke noe særlig annet. Men samtidig så føler jeg at det er viktig å påpeke det, fordi litt jamfør det som jeg sa tidligere, det at det er noe helt unikt. Det er en måte å komponere verk på som er helt annerledes, rett og slett for hva mediet krever. Du kan ikke bare... hva var det eksempelet jeg hadde tenkt å bruke da jeg kom her? Hvis du putter Edvard Grieg i bakgrunnen i et spill, da sier det at på et eller annet vis at Grieg fremdeles var i livet, og så hadde han sendt en komposisjon, og sa han, ja, det her skal du bruke til bakgrunnsmusikk i spillet. Ja, nå har vi et par problemer. Det første er, spilleren har fritt valg. Det betyr at de kan gå et sted, og så bare plutselig så må musikken stoppe. Da må du kunne gjøre det dynamisk. Men samtidig så har du lydeffekter. Det er ikke alle musikkkomposisjoner som kan fungere, fordi det må være, hvis du ser på lydnivå når du balanserer lyd, hvis du har lydeffekter som er på samme lydnivå som musikken, og at de treffer samtidig, så blir det skurring. Og da popper mikken og alt her. Så det kan man ikke gjøre. Så plutselig så må vi begynne å gjøre justeringer på Grieg. Du må jo programmere Grieg på et eller annet vis, da. Ja. Mm. Ja. Så det er mye man må ta hensyn til når man lager spillmusikk. Og jeg tror nok det er bra å kunne påpeke det, at ja, det er noe litt annet det her. Mm. Ja. Dette er jo relatert til bibliotekenes spillpris. Skal vi se, hadde jeg noen greier? Var det noe du skulle ta, kanskje?
kjempeforberedt. Nei, det var ikke noe jeg skulle ta, egentlig. Nei, men vi kan jo kanskje si hva Bibliotekenes spillpris er. Ja. Det har jeg tenkt det er lurt. Det går greit å lese med ryggen til, eller blir det veldig rart. Vi ønsker jo å skape engasjement og entusiasme omkring norske spill, viser frem kvaliteten og mangfoldet innen norsk spillutvikling, synliggjøre den kunstneriske verdien spill har, og gjør offentligheten mer bevisst på norsk spillproduksjon. Så har vi da disse nominerte til prisen, og dette arrangementet har da to av de spillene som sånn fokus. Og da tenkte jeg at vi skulle lese juryens begrunnelse for at dette ene spillet ble nominert. Dette er dataspillenes motstykke til brudeferden i Hardanger, og samtidig Norges svar på Firewatch. På jakt etter en forsvunnet søster i Gråvik får spilleren mulighet til å virtuelt å utforske den norske landsbygden i 1923. Norsk natur, historie og folklore blir flettet sammen i Draugen, en veldreid spillfortelling som kobler sammen detektivsjangeren med psykologisk thriller i et spennende mysterie skrevet og regissert av Norges ukronede spillautør Ragnar Tørnquist. Og så har vi tatt noen diskusjoner om musikken i dette spillet. For Draugen vant Ivor Novello Award for Best Game Score i 2020, altså best spillmusikk. Og den er skrevet av Simon Poole. Vi opplever musikken som subtil og stemningsfokusert, med røtter i norsk folkemusikktradisjon, særlig vokalen i Den dag kjem aldri, og hvor strykerne låter med, er med på å selge en nasjonalromantisk visjon av Norge. De stedspesifikke sporene som The Farmhouse, Under the Cliff og Stavkirke forankrer deg til ulike lokasjoner i spillet, mens andre som We Are Cursed formidler et indre ubehag. Musikken gir oss assosiasjoner til islandske Hildur Gudnarsdottir, Witcher 3 og Jendines Bond-låt. Så er jo spørsmålet om du har spilt Draugen eller vært borti det, og hva tanker du har om det som jeg har nevnt. Så jeg er nok den eneste på teamet som ikke har spilt det, dessverre. Men jeg har selvfølgelig fått med meg, og jeg har sett litt for å spille. Og det kan du si right off the bat, det er veldig vakkert. Og de har jo en veldig interessant utfordring i forhold til hvordan spillet deres fungerer. Fordi det du i essensen prøver å gjøre, er at du tar noe som er moderne. Du sitter og ser på et moderne spill i en spillengine som er i full 3D, og du skal kunne bevege deg rundt i det. Men du skal narre spillet til å tenke deg at det her er noe fra veldig lenge siden. Og prøve på en måte å finne et lydbilde som komplementerer det på en måte som setter seg sammen. Det er vanskelig, og jeg tror de har gjort en fantastisk jobb på det. Ok, og da hopper vi videre til neste spill, som er Owlboy. Ja, og det er jo du godt kjent med. Ja, det kan vi se. Vi skulle starte med juryens begrunnelse for hvorfor Owlboy er nominert også. Mm. Få spill har så til de grader tatt til seg kunstdelen av pikselkunst slik Owlboy har. I et tiår satt Simon Stafnes Andersen i D-pad og malte frem en gigantisk, nydelig verden prikk for prikk, som ble sydd sammen til et forrykende plattformskytespill av Joremi Madsen. Spillet fusjonerer klassiske plattformspillmekanikker med arkaderomskytespill på en måte som føles både hektisk og ekstremt givende. Samtidig kan spillet være svært utfordrende og vil kreve en del trening og tålmodighet for å fullføres. Men de som holder ut får være med på et eventyr uten like og bli fortalt en historie som er både rørende og naivt optimistisk på en gang. Spillet formidler sterke og overbærende følelser ved å bare flytte på noen få piksler i figurenes ansikter, og et nydelig lydarbeid underbygger og hever opplevelsen. Og veldig pent sagt. Ja, helt sant. Har du lest juryens begrunnelse før? Jo da, jeg har lest det. Ja, det var... Ja, og jeg er enig i mye av det som sier, som både om hvor
god musikken er i forhold til det å heve opplevelsen og spille, og ikke minst det med at man må være litt tålmodig. Det er ganske vanskelig å spille hvis du ikke er liksom helt, eller hvis det er lenge siden. Ja, det var en utfordring for oss også. Å prøve å finne en måte å gjøre det sånn at de fleste kunne få til å spille det. Det var, fordi vi begynte jo ideen med at vi hadde en veldig unik måte å flytte oss rundt på. Selvfølgelig, kanskje ikke unik nå lenger, fordi det tok oss 9,5 år å gjøre ferdig, men da vi utviklet det første gangen, så var jo hele ideen, ok, du skal kunne friflytte, og du skal kunne plukke opp hva som helst, og du skal kunne ta med deg hvem du vil, og du skal kunne få til forhold med de. Men så viser seg det at å lage et kontrollsystem der det er lett å spille, det er en utfordring. Så men du gir deg ikke, da. Altså, det er veldig sånn... Ja, du må jo komme deg videre. Du må komme deg videre, så det er litt sånn... Ja, jeg kjenner på den der veldig lysten til å fortsette og fortsette og fortsette, selv om man ikke får det til med en gang. Prøvde jo å gi deg litt insentiv, altså. Ja, det er bra at det funker. Ja, det funker megabra. Og det er jo ikke uten grunn at dere da under spillprisen i 2016 vant i flere kategorier, blant annet beste spill, beste visuelle uttrykk og beste spilldesign. Så det tar en applaus hvis den sitter her. Men denne samtalen skal jo handle mest om musikken, og den er skrevet av Jonathan Geer. Og vi har også snakket om den, da, og at den oppleves som leken, symfonisk og med tydelige gjenkjennbare temaer. Den optimistiske, eventyrlystne åpningsmusikken tar deg med på en episk reise, og det samme temaet møter du igjen i Valley, da i 8-bit-versjon. Og så plutselig så havner du, kan hende mot din vilje, på et vridd musikalsk sirkus når du støter på The Troublemaker. Og oppe i skyene så når du magiske, åndelige høyder i all tempo. Og når du hører på denne musikken så springer assosiasjonene ganske vidt, for den er stor variasjon i musikken, og vi kjente litt på at her hørte vi noen Zelda-assosiasjoner, og Jurassic Park hadde vi, og Home Alone. Og vi kan egentlig ikke unngå å si Gabriel's Oboe heller, fordi det er den vakre melodien i Oboe helt i starten. Og det er jo da et stort spørsmål her, om du vet om hvilke inspirasjonskilder som ligger bak dette lydsporet, da, eller musikken, og hva er bakgrunnen for at det er så stor variasjon? Jeg kan jo selvfølgelig ikke snakke på vegne for Jonathan. Det må han dessverre kunne svare på selv, men jeg kan i hvert fall gi en innsikt i hvordan vi endte opp der vi er. Mm. Så det blir jo en liten sånn history lesson, da, fordi det var en veldig lang utvikling, og mye endret seg. Men jeg kan jo si stedet vi kom fra. Jeg hadde ikke utviklet spill noe særlig på det tidspunktet, men jeg ble kjent med en gruppe med folk som trengte en pixelartist. Og vi jobbet på et lite RPG-prosjekt som heter Project Rhapsody. Og da kom jeg inn og erstattet en annen pixelartist som hadde da prøvd å jobbe med dem. Og det var da meg, en fyr som heter Blake, Adrian Bauer, og Jonathan Geer, som hadde laget et par komposisjoner til det, men ikke så mye helt enda. Og jeg... Det føltes litt grann som at folk var litt lei. Jeg prøvde desperat liksom å få alle sammen til å, ja, la oss gjøre det her ferdig, og vi har holdt på med det i kanskje 2 år. Men jeg kunne kjenne det at, ok, futta hadde gått litt grann ut av ballongen. Så da det hadde gått en stund, så ble det annonsert noe helt nytt og revolusjonerende, noe som heter XNA, som er et programmeringsspråk som nå ikke eksisterer lenger. Og da hadde man da muligheten til å selv publisere på noe som heter Xbox Live Arcade. Og det har blitt tatt over av andre ting nå. Men det var da veldig nytt. Man kunne da lage sine egne spill og gi de ut på den plattformen som man aldri kunne komme på med mindre man hadde en publisher. Og det gjorde et par ting. XNA var bygd for 3D-spill. Og fordi det var bygd for 3D-spill, så var ikke den noe særlig god til ting som pixel art. Den likte teksturer som hadde litt størrelse på, men man kunne ikke lage det som var tradisjonelt, som er grids, som er da bare bygge opp en scene med masse sånne små teksturer. Så
Det er grunnen til at jeg tar det her opp. Yeah. I promise. Så da hadde jeg et pitch da, på hvordan vi kunne løse det her problemet. Så jeg hadde et par spill som jeg hadde spilt under den perioden. Det ene var Super Mario 3. Jeg hadde begynt å spille det på nytt igjen. Og jeg begynte å tenke på den mekanikken at hvis man trykker på en knapp i Super Mario 3 mens man er, jeg tror det er vaskebjørn, så kunne man flyge, og så kunne man sakte senke seg ned ved å trykke på en knapp. Jeg tenkte, ok, hva hvis man trykker på knappen, men så bare flyger man i stedet? Det kunne vært litt artig. Så jeg tenkte, ok, noe med flyging, noe med flyging. Og det andre var et spill som heter Kidicarus. Den første versjonen til det kom ut i, jeg tror det var 1985. Det var et søsterspill til, til Metroid. Og der spiller man som en slags engelkarakter, der man klatrer oppover vertikalt. Man har vinger, men man kan ikke flyge, som er litt rart. Ja. Og så kommer man da til, til noen dungeons da, som man kan utforske, og så slåss man mot en bossfight på slutten der, og så går man videre til en ny level, der man også klatrer opp vertikalt. Og jeg tenkte, hadde det ikke vært artig hvis man kunne da bare gå ned igjen, og så kan man flyge rundt og finne ting. Så det blandet seg sammen med den restriksjonen som vi hadde, med at du kan ikke bruke grids for ting. Kan man ikke bare tegne svære sånne pikselsteiner, som vi da kan bare konstruere sammen til øyet? Mm. Og da kom ideen med at okay, du har flygernes øye, du har et eller annet med flyging, og vi vil ha et eller annet der med noen slags Kidicarus-aktig. Så vi hadde begynt å lage en prototype, og da tok jeg kontakt med Jonathan og sa, ok, du har gjort noen sånne små greier for Project Rhapsody. Kan man prøve å lage en themesong til, til det som endte opp med å bli Owlboy, med litt tanker bak Kidicarus? Og det han kom tilbake igjen med var hovedtheme til Owlboy. Mm-hmm. Og det er grunnen til at det er også det eneste theme i spillet som har synth-lyd i seg. Fordi han tenkte det som, ja, det første Kidicarus hadde litt sånn 8-bit-greier i seg. Kan man at jeg har litt sånn synth-lyd i det for hovedtemaet? Du fikk en veldig sånn der bastant lyd på det med veldig klare toner. Og det startet på en måte hele prosessene våre for hva det var vi bygde videre fra. Så vi hadde Owlboy-theme, og selvfølgelig videre derfra så endte vi opp med å lage veldig mye forskjellig. Jeg tror alt etter det ble det veldig orkestrert. Da. Mm. Men det er også en del nyanser innenfor det også. Jeg lager musikk, og jeg gjorde det før vi begynte med utviklingen. Tingen er, jeg er ikke utdannet til det. Jeg hadde kun tilgang til gammel Windows MIDI player-greier. Og hvis noen har hørt det, det er ikke særlig pent å høre på. Men fordi jeg var veldig uerfaren med å lage musikk, så var alle mine preferanser ofte festet i, jeg vil gjerne høre at du kan høre notene i det. Jeg vil du skal kunne nynne på alt det som du har. Fordi det var på en måte det som satt for meg. Hvis jeg satt meg ned og plonget noe på pianoet, så jeg fant noen noter der som jeg hørte, og som jeg satt meg igjen i, sånn, den melodien, den vil jeg høre. Jeg vil høre den masse. Jonathan derimot har jo en veldig annen bakgrunn. Han har jo jobbet på tonnevis med ting. Han har jo vært på TV og greier, så han har jo mye erfaring. Men hans bakgrunn er i jazzkvartett. Han spiller i i noe som heter Austin og Piazzolla Quintet, tror jeg det heter. Det er bandet hans. Og det betyr jo at det er faktisk instrumenter, det er mye improvisasjon, og han prøver alltid å finne naturlige lyder på ting. Så etter hvert som vi utviklet oss videre da, så ble det mye at vi fikk input fra Jonathan, der det var, kan vi prøve litt mer naturlig lyd her, kan vi dra inn elementer fra miljøet der vi som vil føle som at det er mer en tilknytning til der man er. Så selv om vi begynte med noe som var kanskje litt mer tradisjonelt spillaktig, så ble det mye videreføring, og da fikk vi en fin dynamikk mellom meg og Jonathan da, med de tingene som jeg ønsket, og det store repertoaret som han hadde. Det er jo veldig tydelig, altså det der nynnbarheten i Owlboy-theme er jo eksepsjonell, og at dere også forandrer
orkestrering på det temaet i løpet av spillet. At det, helt på slutten så har du det i piano, i end credits, mener jeg. Ja. Det, også at du har det i bo, og så kommer det gjennom spillet. Så du får det hele tiden servert, men samtidig har du de ja, helt annerledes klangene underveis som setter stemningen for stedet. Ja. Så det fungerer kjempegodt. Det gir en god opplevelse. Mm. Og da, ja, det med å høre på spillet, vi var jo litt inn i det helt i starten med hva spillmusikk er, men for jeg opplever i hvert fall at det er veldig hørbart uten å spille det, men var det også noe dere diskuterte underveis i prosessen, at det, man kan sette på det soundtracket der og høre igjennom, eller er det, var det en tanke, eller var det bare noe som ble sånn, som funker bra? Nei, det var veldig med vilje. Ja. Jeg prøver å finne ut hvordan jeg skal strukturere det her, for det er en lang samtale, men bare å kjøre på. Vi har tid. Ja, nei, for meg så har det alltid vært det at jeg vil at du skal ha musikk som du kan nynne på. Og det har jo selvfølgelig mye med hva min bakgrunn er å gjøre, og de tingene som jeg ønsker. Men du kan jo selvfølgelig si det at det er på grunn av at jeg har bakgrunn i eldre spill. Altså når du, alle de mest kjente spillene har tematikk som er du husker det igjen fordi det har et veldig sterkt noteparti, og det må kunne bryte gjennom musikken. Jeg husker det var en samtale med nå husker jeg dessverre ikke hva det hun heter, men det er hun som komponisten til Mega Man 2. Hun kommer tilbake igjen for en del nye prosjekter nå. Men da hun jobbet under Capcom, så hadde hun en lærer, og hun kom fra en klassisk bakgrunn. Og det de sa til hun, for hun lagde veldig kompliserte komposisjoner, det de sa til, nei, enklere, alt må være enklere. Hvorfor ikke? Altså, hvis jeg ikke har store komposisjoner, så det blir for banalt. Jo da, men det skal foregå samtidig som folk gjør ting. Du har ikke nok oppmerksomhet til å sitte der og dra ut alle nyansene det som skjer når du sitter og skyter en liten armkanon på ting. Så du må holde det enkelt, alt må være enkelt. Men det som det endte opp med å gjøre da, det er at du får veldig tydelige tangenter som du kan hekte deg fast i og da bygge på. Og det var også noe som matchet veldig den tankegang som vi hadde bak spillet. Jeg nevnte jo helt på begynnelsen det at tanken bak Owlboy var at vi prøvde å få tilbake en pixel art som en kunstform og som et medium. Det er jo verdt å nevne, da vi begynte det her, jeg tror det var rett før Wii-en ble annonsert, de siste pixelartisterne det var sannsynlig at de kom til å gå dukken, fordi det var ingen som brukte pixelgrafikk lenger. De siste som jobbet med pixel art, de jobbet på flip-telefoner, og så kom iPhone ut, og da, det var ikke selv mye igjen der. Og jeg tenkte jo at det her er helt merkelig. Du har en hel kunstform som bare forsvinner fordi du har en rar idé om at noe er utdatert. Det er ikke sånn kunst fungerer. Det er ikke sånn at noen oppfinner kamera, og så slutter man å lage maleri. Så tanken var, ok, vi skal lage et spill som er eksempel på, det er fullstendig mulig å lage spill, og det kan faktisk være bedre enn hvis du gjør det på andre måter. Og da tenkte vi, hvordan kan vi bygge det inn i musikken også? Hvordan kan vi knytte de to sammen sånn at de har samme mål når du spiller den musikken? Og gjennom hele prosessen så fikk vi komposisjoner fra Jonathan. Noen ganger så var det subtilt. Du kan ikke alltid ha fullstendig bombastisk at du har notene helt foran. Ja. Men ofte så ville vi få komposisjoner fra Jonathan der jeg sa det her må være mindre atmosfærisk, og det må ha en tydeligere melodi. Fordi det er jo noe som har blitt mer populært nå i senere år, men terminologien livmotiv. Det er ikke bare det at du har gjenkjennbare noter, men det har med at notene og melodien er en direkte metafor for enten en karakter eller et sted.
Og at du kan bruke det til og med som en erstatning for at du viser noe, at du sier noe, at du spiller noe. Hvis du bare spiller melodien, så vil det si noe i seg selv. Som i opera, at du har ledemotiver som viser nå, er det noe som skjer med denne personen? Ja, og det er såpass viktig i spill. Og det er noe som jeg kan jeg kommer til å bruke som et eksempel senere i andre spill også, men det som er så nyttig med det er, la oss si for eksempel at du har en scene der du har et vanskelig valg. Enten at du skal gjøre noe godt eller du skal gjøre noe ondt. Og så gjør du noe ondt. Plutselig så begynner du å dra inn elementer fra musikken fra noe som representerer det filosofiske valget du har gjort. Nå er du plutselig assosiert med de. Du som spiller har valgt å være som den personen. Og du trengte ikke å si noe. Du trengte ikke å gjøre det gjennom aktive spillvalg. Men fordi du hadde et såpass sterkt melodi som du kan bruke hvor som helst, det var det som etablerte det. Og det var en del av det som vi prøvde å på en måte fastsette i Owlboy. Når Jonathan først lagde Owlboy-theme, så tenkte vi selvfølgelig, det her høres veldig pent ut, og det har en veldig sterk melodi. Men det at den har en såpass sterk melodi, og ikke noe mer generelt, gjør at du kan bruke det som en du kan bruke det tematisk, men du kan også bruke det som historiefortelling. Så vi kan selvfølgelig gjøre callback senere, der vi spiller av melodien, men vi kan også gjøre metaforisk. Vi har et øyeblikk i Owlboy når jeg tror, jeg er rimelig sikker på at det er når læreren din behandler deg dårlig. Og da spiller vi theme til Otus, men vi gjør det i minor key i stedet. Ja. Og det er jo ikke unikt for Owlboy selvfølgelig å ta noe og forvrenge det sånn at du føler noe annet. Men du kan også dra inn andre elementer. Du kan dra inn elementer fra kanskje Asis theme. Du kan spille det sammen med krigsteamet som vi har som kommer inn senere. Alle de tingene sier så mye mer enn det vi kan gjøre alene. Og hvis vi hadde bare gått for noe atmosfærisk, så hadde det vært så vanskelig å gjøre. Det gir jo veldig mening det, og jeg tenkte på det vi snakket om helt i starten, med hvordan dere gjennom musikken viser hvordan karakteren føler det, eller hvordan du som spiller skal reagere på det valget du har gjort. At musikken hjelper liksom til, eller viser det i flere. Ja. Mm. Nå var du jo faktisk litt inne på det som var neste spørsmål her, om det med hvordan dere går fram når dere lager spill og musikk. Nå sa du at Jonathan sendte dere noe musikk, og så ga dere tilbakemeldinger på det. Ja. Litt mer sånn og litt mer sånn. Og jobbet dere stort sett sånn, eller var det noen ganger han hadde bare, ja, det er akkurat det her dere vil ha, eller hvem var det som bestemte? Var det krangling? Altså, hvordan var den prosessen? Vi krangler generelt aldri, heldigvis. Nei, så bra. Men det er faktisk tre veldig forskjellige eksempel. Fordi vi hadde øyeblikk der som er fullstendig motsetning til hvordan vi gjorde prosessen. Så noen ganger så spurte vi oss spesifikt om noe. Jeg nevnte jo det at jeg hadde masse følelser for Kirikarus. Det var jo artig du nevnte Zelda også, fordi Zelda er en av favorittseriene mine. Så det at han visste alle de tingene som jeg likte. Så jeg sa, ok, her er det noe som du garantert kommer til å like. Og det hjelper jo også veldig på for oss også, for da er det hjelper jo på entusiasmen også. Men da er det mer da Jonathan fikk litt mer spesifikke instrukser. Og så hadde vi et område som der det var en blanding ut av de to. Vi har et område i spillet som vi internt kaller Dungeon 2. Nå tror jeg det er Dungeon 4. Vi kaller det fremdeles for Dungeon 2, og det sier litt om hvor mange endringer som en tok med å skje langs etter spillet. Men det er et sted som heter det lavapartiet i flytende kontinentet. Og inne der, da vi først begynte å utvikle det, så hadde vi et jungelområde som da skulle gå over i lava som en sånn tematisk endring. Og så hadde vi kommet et stykke ut i utviklingen og fant ut at
det her for stort. Du kan ikke spille hele dette lavaområdet, og så komme, nei, jungelområdet, og så komme ned i lavaen, så skal du spille i kanskje en time til. Folk kan bli gal. Det hadde ikke vært nok tid. Så det vi endte opp med å gjøre i stedet, var at vi splittet det opp i to forskjellige områder. Og da måtte vi jo selvfølgelig endre musikken også. Da ble det en del justering på det. Men jeg husker, da vi spurte om, hey, kan vi få noen themes til lavaområdet? Det første han sendte til oss var mer eller mindre themet til Mordor i Ringens Herre. Skikkelig bombastisk med stålklinging og stortromme og alt det her. Men det var også 100% atmosfærisk. Det var mer det at, ok, du er lava, du hører lavaen. Men det hørtes ut som man var i full krig. Og tanken min umiddelbart var, ok, vi må ta et sted tilbake, vi må ha mer melodi. Fordi nå har du kommet til et nytt område, du vet ikke hva det her er for noe, men vi må dra inn elementer fra resten, sånn at det funker tematisk. Og det var der han kom tilbake igjen med det theme som vi bruker nå. Og det var bare meg som satt der og terpet på, sånn, kan vi få mer melodi? Mm. Men så har du det kliss motsatte. Og jeg har fortalt dette her andre steder, men jeg synes det er så flott historie. Så etter en veldig intens scene litt senere i spillet, så ender det opp i et snøområde. Og det området skulle vare i kanskje 10 minutter, ikke noe mer enn det. Det var bare at du skulle gå gjennom litt snø, finne et hus, og så finne ut at det området hadde blitt okkupert av pirater, og så skulle du gå inn i piratbasen, og så fortsetter du. Det var liksom bare en sånn overgangsområde. Og så tok vi kontakt med Jonathan. Han hadde en del andre ting som han skulle gjøre da, så det var mer enn sånn at vi bare sendte i melding, og så ventet vi på at vi skulle få svar. Vi hadde egentlig gitt han veldig lite input. Og så sendte han tilbake en komposisjon av området som jeg tok med, det heter Mesos. Ja. Som var helt utrolig. Det var så mange følelser der. Det var så mye nyanser. Det bygde på alle de tingene. Og det var en såpass skift i tone at vi endte opp med å kanskje gi oss kanskje et år ekstra med arbeid. Bare sånn at vi kunne utvide området, sånn at vi kunne bygge noe ut til musikken. Faktisk mange av de tematiske endringene som vi gjorde, både på historie og hvordan karakteren følte seg, var kun på grunn av den musikken som han sendte oss. Så jeg vet ikke om det er mye spoiler der, da, men når du kommer til det området, så er det et brudd mellom de forskjellige karakterene som du har med deg. Og historien endrer seg veldig, det er veldig følelsesladet, og alt handler om at du lærer om den nye karakteren som du får, og hva deres forhold er, og hvordan du kanskje har misforstått en del om hvordan karakteren deres faktisk er. Og det var som et direkte resultat av musikken som Jonathan sendte oss. Ja. Og det er jo litt sånn, det er litt rart å tenke på det med tanke på hvor lite input vi ga når han sendte det. Ja. Men vi følte jo også det at det her skal ikke vi kutte ned på. Vi skal ikke endre det her til å bli en sånn liten trudelutt som vi skal ha et eller annet sted. Her må vi bygge det ut sånn at det her matcher. Og det ble jo mye bedre på grunn av det. Så, og det, jeg kan jo avslutte det spørsmålet med, vi fant jo ikke egentlig historien, den røde tråden gjennom hele greia for kanskje sånn 6-7 år inn i utviklingen. Mm. Det var vanskelig å finne ut nøyaktig hva hovedtemaet skulle være, fordi del av Owlboy, måten vi lagde det på, var mer fri eksperimentering. Vi visste hva alle de forskjellige elementene skulle være, og at man skulle spille på enkelte typer måter. Men så er det, hvordan drar man hele den historien gjennom sånn at man kommer til den konklusjonen på en tilfredsstillende måte? Og jeg tror nok mye av grunnen til at vi fant det stedet var på grunn av den musikken som Jonathan sendte til oss. Og det at vi kunne bygge områder rundt musikken hans til dels, tror jeg hjalp på å sette liksom, spikeren i hvor det var vi skulle være. Og jeg tror også det er grunnen til at
det føles så tilfredsstillende at du kommer tilbake igjen der når du hører på det selv når du ikke spiller spillet. Ja. Fordi det var på en måte det du hører på som skapte spillet på mange måter. Mm. Så du kan ha en sånn fullverdig opplevelse med musikken ja, i tillegg til. Ja. Mm. Nei, det var godt å høre at det sånn godt samarbeid som liksom kan løfte hverandre. Mm. Det ikke bare ja, går en vei. Ja, nei, det har vært det er veldig fint at vi kunne på en måte ha en sånn frem og tilbake dynamikk med Jonathan som jobber på det. Spesielt siden han såpass langt unna. Ja. Det ikke lett å kommunisere med en fyr i Texas når du sitter i Norge, men kanskje litt lettere nå, men det var ikke så lett da. Så det imponerende. Ja. Ja. Da har vi noen... nå er vi snart på det punktet i programmet at det er rom for spørsmål fra sal eller fra strøm, så begynne å tenke på de hvis dere har noen. Så har jeg noen i mens. Hva er viktigst når det kommer til musikk i spill? Det er et vanskelig spørsmål. For det kommer vel egentlig an på hva det du lager. Jeg tror jo... Hvis vi ser på for eksempel Draugen, som et eksempel da, jeg føler jo at det er et spill der hvis man gjør musikken for fremtredende til enhver tid, så kan det at man blir dratt ut litt grann. Mm. Fordi det er mer en opplevelse der man skal føle at man sitter i det stedet man er. Førstepersonsspillet også har jo en tendens til at det er man føler seg mer som den personen man spiller. Og man kan selvfølgelig ha mye, man kan ha sterke melodier, man kan ha mer åpne komposisjoner også, men alt skal jo være komplementert til det man spiller. Selvfølgelig, jeg nevnte jo det som jeg sa tidligere, det at hvis du har for eksempel et skytespill, så må du ha noe som skal komplementere det man gjør der. Det er jo en grunn til at de fleste skytespill har ganske blærete rockegitarer og høyt liggende musikk, fordi det skal være eksplosjoner og alt mulig annet samtidig. Men jeg tror hvis vi koker det ned til noe litt mer åpent, så jeg føler det at å være klar over hva det man faktisk ønsker å presentere er det viktigste. Jeg føler ofte det at når jeg hører et soundtrack som skurre litt grann, så er det fordi at selvfølgelig det kan være feil kommunikasjon, men jeg føler det at de var ikke helt sikre på hva det var de ønsket å kommunisere til å begynne med. Og av og til, jeg har jo spilt spill der jeg overhovedet ikke husker musikken etter at jeg er ferdig. Noen ganger så er det bra. Mm-hmm. Noen ganger så er det kjekt det at jeg var såpass låst inn i den opplevelsen jeg skulle ha, at jeg tenkte ikke på den gang. Alt sammen bare liksom bygde seg opp rundt den samme tingen. Men der har du veldig mye med kommunikasjon mellom de som jobber og en klarhet i hva visjonen er. Ja. Og å finne visjonen, det er vanskelig. Det tar trening, og det har jo også med at mange må være enige om ting. Men jeg tror nok når man finner det, så er det mye, mye lettere å finne den lyd man skal ha. Jeg tror nok det er viktigst. Mm. Har du noen tanker? Jeg bare ble så veldig opptatt av det du snakket om. Jo, men det gjenspeiler jo på en måte at man er enige om ideen, om hva man ønsker å si, og at det ikke spriker i samarbeid, at man vil samme vei. Da. Mm. Ja. Men jeg liker jo veldig godt at det er noe jeg kan få litt på hjernen nå, da, sånn som en melodi, eller sånn som at det får deg til å ville utøve musikk, sånn som vi har jo snakket om før i spilltimet, det med musikken til Koji Kondo, at du får lyst til å lære deg å spille disse små sangene, og ja, det liksom skaper noe gnist i deg, da. Så det kan jeg godt like. Jeg tror jeg kjenner såpass mange som har begynt å spille piano rett og slett bare på grunn av Koji Kondo. Ja, ja, de skal lære seg liksom Song of Storms. Eller, ja. Tror du det var første tingen jeg lærte på piano? Ja. Ja, den... Ja, så det er litt det handler om også. At det må jo ikke være sånn for at det skal være god spillmusikk, men det bidrar positivt, da. Tenker jeg, det må være noe du orker å høre på i timesvis, ja. Liksom, sånn som
hele greia, på en måte. Du skulle jo sitte der en stund. Ja, så du snakket om det lavapartiet, at her må vi ha en musikk som ikke er så insisterende for lenge for det her. Ja, ja det var faktisk du nevnte det, at, og noe du kan høre på lenge, og at du nevnte Koji Kondo, for det var hoveddelen av musikkfilosofien hans. Ja. Jeg har hørt på noen intervjuer framfor, og det han sier det at han lager egentlig ganske enkel musikk, men han kan alltid legge til mer, men hvis ikke han kan høre på det i sånn 2 dager i strekk, så vil han ikke ha det. Det er vanskelig å skrive da. Ja, og det er jo en sånn... altså, alle de themene som han kan ha, man kan bare ha i bakgrunnen i all evighet, det er jo et godt tenk på det. Jeg vet så mange som kan ha lobbyen i Peach's Castle på i kanskje sånn timesvis og ikke bli lei ut av det. Observatory fra Super Mario Galaxy. Og så den bare går og går, og en grunn sånn, nei, vi tar en runde til. Det går helt fint. Mm. Det er god spillmusikk. Ja. Mm. Pleier dere å høre på spillmusikk ellers? Jeg vet at du gjør det, men pleier du å gjøre det for eksempel når du tegner eller gjør ting? Og nesten eksklusivt. Ja, det er det går i, liksom. Ja, men det er litt... jeg tror også det at når jeg hører lyrikk, så har jeg en tendens til å bli distrahert. Fordi jeg begynner å sette meg inn i liksom, okay, hva er tankemønstret deres? Hva de prøver å si til meg? Og spillmusikk er veldig grei, en sånn som forstander. Ok, her er melodien. Du kan henge deg fast til den. Mm. Men jeg hører jo på spillmusikk hele tiden. Og det som er veldig artig nå, er jo at på grunn av at mange av de synth-redskapene som ble laget da har funnet nye måter å kunne bli gjenskapt, så får du veldig mye ny musikk som har den spillkvaliteten, men ikke er det. Jeg har brukt et eksempel før, når folk har spurt meg, ok, hvordan vil du beskrive hva generell spillmusikk er, så pleier jeg å si det at det er musikk som bare er en bridge. Det er kun den mest interessante delen av en låt som du da utvider på. Og nå selvfølgelig så får du jo litt mer nyanser i det. Jeg synes for eksempel det er veldig artig å høre på musikere som lager musikk kun i FM-synth. FM-synth er den plugin som Sega og mange arkadeskap brukte. Men det blir brukt til masse forskjellig. Hvis dere hørte på barne-TV på 80-tallet, det var masse sånne her gamle show. Annunge Kvakkvakk. Ja, den har jeg hørt. Ja. Det er synth. Det er de samme synth-partiene som de nå har brukt i spill også. Og all den bakgrunnsmusikken. Lokomotivet Thomas. Bakgrunnsmusikken der, det er også synth. Og det er den samme teknologien som de nå bruker til å lage helt ny musikk. Nå har du jo greie med at folk driver å synge over det også. Så det er veldig artig at på en måte det her har blitt det er blitt såpass allmennkjent spillmusikk som bare generelt, at nå kan du på en måte dra det andre veien, at ja, nå kan vi begynne å dra inn elementer fra spillmusikk inn i vanlig musikk, og så får du på en måte litt de samme elementene. Jeg synes det er veldig kjekt. Hadde du noe å tilføye om å høre på spillmusikk? Ja. Ja, nei, det skjer. Ja. Det skjer. Ja, nei, ikke 24-7. Jeg er jo veldig glad i vanlig musikk også. Hvis jeg skal bruke det begrepet. Nei, altså, det går jo mye i spillmusikk. Men det er altså mest musikken fra Zelda. Nå veldig mye Owlboy, for jeg blir tekta. Er det et favoritt Zelda-spill, kanskje? Jeg spilte mye Ocarina of Time da. Ja, samme her. Så det er jo det jeg vokste opp med, Nintendo 64. Ja. Så der skulle jeg jo lære meg alle disse forskjellige sjangrene. Jeg synes det er litt gøy at han bruker navn på forskjellige typer komposisjonsformer i spillet. Så det gjør jo at du lærer litt også. Ja, så det er mest, det går igjen. Vil du si at det er det spillet som i din mening har den beste musikken? Ja, jeg synes Ocarina of Time har den beste musikken. Verdens vanskeligste spørsmål. Hvilket spill har den beste musikken?
Så har vi en time her. Har noen myter. Jeg har faktisk skrevet ned Ocarina of Time her som en av de. Ja. Men jeg kan jo liste av et par eksempel. Mm. Det første som alltid treffer hodet mitt Chrono Trigger. Som litt ironisk fordi det ble jo ikke lansert i Europa, men jeg kjente en fyr som hadde emulatorer, og han sendte det til meg, og jeg fikk spilt det når jeg egentlig ikke skulle. Mm. Og så, oi, steiket her med bra musikk. Men det har jo mye med det at det bygger på leitmotiv og tematisering for de forskjellige områdene. Og det var jo et litt unikt spill også, i det at det var ikke et standard RPG der man går gjennom en fullstendig linjær historie. Det er du har siste bossfighten helt på slutten, som du kan velge til enhver tid. Du kan alltid avslutte spillet når du vil. Og alt det andre er egentlig optional. Du kan rekruttere nye folk langs etter det hele spillet. Alle ut av dem har unike musikktema. Og så har du jo en historie som handler om tidsreise. Og hvis du bare setter det igjen i en eller annen tidsepoke, så kan du finne det igjen senere, og så viser det seg at musikken deres har gått igjen i de områdene som de har vært i. Så veldig interessant sånn sett. Nå vet jeg ikke om jeg vil si at det favorittmusikken min, men jeg synes det artig å nevne spill sånn som Banjo-Kazooie og Diddy Kong Racing. Hovedsakelig fordi det er ikke sånn at det er sånn high art at det gjør noe, men hver gang jeg nevner det, så begynner folk å smile. Fordi den er så rølpatt, og den er så karakteristisk, og det passer så perfekt til det de spillene er. Det synes jeg er veldig kjekt. Mega Man X, selvfølgelig, men det er fordi det var det jeg vokste opp med. Trenger ikke gå så veldig mye inn på det, bare sånn som musikken er artig. Men kanskje et moderne eksempel, men selvfølgelig fremdeles litt sånn litt i min sjanger, det er Undertale. Og jeg synes det er grunnen til at jeg nevner det, er fordi de gjorde en veldig unik ting der, i det at hele spillet er bygd opp med det tema at spillet vet det er et spill, og det separerer deg fra spillet selv, men det er du som gjør alle valgene. Og alle elementer i spillet er bygd opp til at du har et pasifist valg du kan gjøre, eller så har du et ondt valg du kan gjøre. Hver eneste valg du kan du gjøre når som helst. Du kan styre historien i hvilken retning du vil. Men litt det som jeg nevnte tidligere, med at du kan ha karakterer som reflekterer en viss filosofi, blir da integrert tilbake igjen inn i de valgene du gjør. Så du har liksom antagonisten i spillet, pluss minus, som er Flowey, som er har bare filosofien at du må bare drepe hvem som helst med der. Og det er det du blir introdusert til helt til å begynne med. Men når du begynner å gjøre ting som er mer in line med det han gjør, så begynner du å høre tematikken fra hans themene der. Og det er veldig subtilt. Faktisk er det ekstremt subtilt. Hvis du har tatt liv av alle de som har truffet på helt frem til du kommer frem til første byen, så hører du bare en helt distorta, rumlende lyd i bakgrunnen når du er der. Det høres veldig skummelt ut. Hvis du speeder den opp med, jeg tror det er noe sånn som 600%, så er det bare theme til Flowey. Ja. Og det får du tilbake igjen i alle de elementene som du går tilbake igjen til. Alle de karakterer som du har truffet, hvis du snakker med dem, så får du leitmotiv til de også. Dødstheme i spillet er theme til kongen du skal ta livet av i slutten av spillet, som er en slags indikator til vil de faktisk at du skal bli drept, eller er de faktisk på de side? Det er masse å spille på der. Mm. Og selvfølgelig, det er veldig pent å høre på, så jeg kan ikke jeg trenger ikke si noe på det. Men bare som fra en musikkteoretisk standpunkt, synes jeg det er et fryktelig interessant spill. Mm. Når du sitter og forteller, så begynner jeg å tenke at tenk hvis vi hadde hatt liksom theme music i vårt eget liv. Det hadde vært så deilig. Nå begynner du å ta et litt krunglete valg her. Er du helt sikker på det? Skal det være så vondt?
Og så, ja, det hadde vært så deilig. Det hadde jo vært litt skummelt, da, for det betyr at da hadde du hatt et eget theme. Ja. Og så kjenner du at Lenes theme begynner å ta over, så bare, har du blitt litt for lik Lene. Ja. Nei, så. Det var jo noen som hadde laget en sånn YouTube-video av hver gang du complete en quest i Witcher, så er det jo noen som bare så var det noen som har laget en film der det faktisk er fire folk som følger etter deg og liksom lager den lyden, og så han fyrer bare sånn ja, så det hadde vært litt creepy. Men vi begynner å gå tom for tid, så hvis det er noen spørsmål, så må man få de nå. Er det noen fra salen som har noe? Så strømmen har noe. Mye av det kom fra musikken til Jonathan, hvis jeg forstår riktig. Kan man på en måte si at musikken forstod historien i Alvor før dere var fremover det? Eller vil dere ta den søkt? Ja, det blir kanskje litt filosofisk. Jeg tror nok... ok, det vil høres litt spadet ut kanskje, men det er noe som jeg faktisk... oppriktig. Jeg mener at spillutvikling er på mange måter livsfilosofi. Det man i essensen prøver å lage er en slags kort versjon av hvordan det er å leve et tilfredsstillende liv. Hvis man tenker på hvordan man strukturerer hvordan et spill fungerer, så er det man skal konstant ha noe som man bygger opp til. Man har hovedpunkter som skal føles som at det er tilfredsstillende, men samtidig så er det knyttet til noe som egentlig ikke er ekte. Hvis du ser på kartene i Hellboy, du går gjennom en tube. Det spillet er. Du går gjennom en tube, og så kanskje du knaller ned noen ting, eller du får en dialog eller noe, men det er fremdeles bare at du går gjennom en tube der du har valget mellom å gå kanskje den ene veien eller den andre veien. Og våres jobb som spillutviklere er å få det til å føle som at det har en mening for deg når du gjør det. At dette er noe som er verdt å bruke tiden din på, og at du følte som at det var verdt det som en person, at jeg fikk oppleve det, og at jeg lærte noe når jeg gjorde det. Så det er en veldig rar dynamikk når du tenker på det. Men jeg føler på en måte det at når det kommer til musikken til Jonathan, og de tematikkene som vi har, det er jo selvfølgelig en refleksjon av oss som spillutviklere. Det er jo sånn det blir uansett. Vi er mennesker, vi kommer til å bringe inn litt av oss selv inn i det. Vi hadde jo blant annet dødsfall som skjedde under utviklingen, som da endte opp med å bringe tilbake en til ting som vi putta inn tematisk sett, og trauma som vi hadde hatt selv. Men siden vi som mennesker lager dette spillet, så tror ikke det er feil å si det at de underliggende tankene av hva spillet er om ligger der, uansett. Og da er det noe med å på en måte bare gjøre litt selvrefleksjon og dra det ut. Det er jo en grunn til at når Jonathan lagde Mesostreamet, at vi satt og tenkte at dette er viktig, dette er noe som vi hekter oss på, dette er noe som vi må jobbe videre på. Det kommer ikke fra ingen sted. Og det betyr at da er det noe psykologisk fra våre side som vi føler at vi må dra ut av det. Og da knyttes det jo selvfølgelig tilbake til det her med den livsfilosofien da. Hvordan kunne man knytte noe som vi føler er viktig for oss? Hvordan kan vi vise det til noen andre og få det til å være meningsfullt for noen når de spiller det for første gang? Og på en måte så kan du si det at musikken visste noe om det, fordi det har jo mer med å dra noe ut av oss selv. Men det er det som er så rart med spillutvikling, det er på en måte prøve å få folk inn i din egen psyke når du aldri treffer dem. Det er som om du bare du slenger ut en komposisjon ut i mørket, og så håper du at ja, kanskje noen klarer å få noe ut av det. Så ja, det er ikke så langt unna. Nei. Sånn er det jo med mange kunstformer, eller de fleste kunstformer. Du skaper noe, så er det noen som får noe meningsfullt ut av det. Ja.
I hvert fall én. Og ja, da er man glad for det. Ja, er det, nå er vi litt på overtid, men vi har tid til... Ja, Bakki? Ja, hei. Hei. Å ja. Del av grunnen til at vi er litt short-staffed her nå, at jeg ikke har Juremi og hele gjengen med meg, er fordi vi jobber med traileren til det nye spillet. Nå kommer den. Åh, kan ikke si det. Soon TM. Ja, veldig soon. Vi snakker ikke lange tida nå. Hvis det ikke kommer ut i år, så blir jeg forbannet. Så det. Spennende. Så det er... Ok, hvis jeg skal være litt kynisk... Jeg, i alle fall personlig, har pitchet, jeg tror det er 32 prosjekter internt i D-Pad. Og vi har jobbet med 18 ut av de så langt. Og det har jo vært del ut av våre mål fra begynnelsen av. Det er at så snart Alborg er ute, målet var ikke å bli rik eller å ende opp med et enormt studio med sånn 300 ansatte. Det er hvordan kan vi lage de tingene som vi ønsker å lage og samtidig leve komfortabelt. Vi ønsker jo at de som jobber på de spillene som vi har skal kunne leve komfortable liv. Og det føler i alle fall jeg det at det har vi klart. Mm. Og det betyr jo selvfølgelig, nå er det, vi begynner å nærme oss 6 år siden Hellboy kom ut, men vi har jo ikke bare suttet på hendene. Vi har masse prosjekter vi har suttet og jobbet på. Men nå har vi nå bestemt oss for at en ut av de er rett rundt hjørnet. Så la oss nå gjøre det. Så det er mye i vente nå. Og jeg kan jo si det at jeg tror dere vil like musikken. Herlig. Ja, da tror jeg vi runder av med å si tusen takk for en veldig interessant samtale. Det går jo an å tipse om at musikken finnes jo alltid på det store internettet, hvis man vil høre på det. Biblioteket har også spilt den første timen av begge disse spillene, så hvis man er liksom litt nysgjerrig på spillet, men er sånn, å, kanskje ikke orker et helt sånn plattformspill, så kan man se litt der, og så finne ut av hva du vil. Biblioteket har også laget en podcast som heter Ludofilene, og der er det 2 episoder som handler om musikk i spill. Dette er et tema vi elsker å snakke om. Siste sjanse for å stemme på Bibliotekenes spillpris er nå i kveld. Så hvis du for eksempel vil stemme på et av de du har hørt om i dag, fordi du bare tenker sånn, åh, så må du gjøre det nå. Så er det kåring av vinneren på lørdag klokka 6 her i Amalies hage på Hovedbiblioteket. Så er det bare å komme og god stemning. Så har meg og Pia oppdaget en veldig morsom hjemmelekse som det går an å gi dere. Da må du helst være 2. Ja, 2 mennesker. Du må finne en venn, steg 1. Steg 2, du må sette på Heir Himnasmidur av Hildur Gudnarsdottir, samtidig som du setter på Stavekirke fra Draugen. Og da høres det ut som det er en sang. Det er helt magisk. Ja, de puster helt likt. Ja, det er så ja. Deilig. Yes. Så det er hjemmelekse. Ja. Takk skal dere ha. Tusen takk.